Yes, da er det klart for Hudasjøen. Jeg skal opp og hente Mr. Jigfisk fra fiskekompisene, og så bærer det til Hudasjøen. Så får vi se. Håper det blir fisk. Følg med! Nydelig! Der satt dagens første. Nydelig! Deilig! Får vi se! En ubbers! Ja da. Ikke den største, men full av krøkle. Der satt den! Nydelig! Den er sint! Spent. Så feit. Se den feit om barn. Nydelig. Oi. Har du sett så vakkert? Deilig! Oi, så feit og borer! Nydelig! Deilig! Sint og borer i dag! Så på feit, så feit! Fem og tredje. Jeg er fin abborrer! Nei, der satt den! Du. Så deilig! Den er fin! Se på den der, Larsen! Oi, det spruter krøkle. Se på den, da. Fy flate, se på den, da. 43. Bye. Ja. Der satt den igjen. Den tror jeg er fin, den nå. Nei, den er stor. Det spruter krøkle. Se på det. Den er sint, den nå. Nei, dette var vår svær. Det var gjedde. Det var gjedde, dette! Må ikke ta jiggen, da. Ja, vakkert. Nydelig. 39. Ja, var fin. Du er så feite. Nydelig fisk igjen. Så feit og fin. Ja. Grønn fankenskap, ja. Og der er Kato fisk. Der beiter på Kato. Der beiter overalt. Og gjedde på Rune og abbor på Kato. Nei, dette var bare stimili. Rune får gjedde. Kato får. Fin abbor. Ja da. Nå er det liv alt i båten. Abbor og gjedde. Der satt den! Nydelig! Abborrfisk er gøy! Nydelig fisk! Se på den!
Åh, jeg klarer ikke å løfte den engang. Den er svær! Nydelig! Au! Åh, se på den! Se på den! Ja. 38 feite centimeter! Nydelig å bor! Bye bye! Ja da!